Publikum tar av når sjåførene lager litt spektakel før start, og det lyser grønt. Dirt Offroad-serien har sett mange stjerner opp gjennom årene, men ingen er like legendarisk som Alex AJ Janicek. AJ kommer fra Polen og setter seg bak rett I Barnes Kittbil allerede som oppgutt, og de kaster ikke bort tiden når det grønne lyset signaliserer en restart.